Vi har i 30-årene og andre verdenskrig kan vi være en grunn til at evigkameratene legger ned både årer og knotter i noen år. Hver ting til sin tid, og i 1948 synes nok eidemannen Rolf Jordtveit at tiden er inne og gjennomstarter bygda sitt slag. En viktig avgjørelse i alle lags historie er selvfølgelig valget av draktfarge. Disse fargene vil være selve symbolet på bygdas identitet og samhold, og kan ikke uten videre settes på lagets agenda under eventuelt. Nei, her skal det diskuteres, og høy hvor det går. Det er jo så ufattelig mye å velge i nå til dags. Alle regnbuens står til disposisjon, men det er jo ikke bare for Gud og hvermann å velge å brake på øverste hylle. Det skal være smakfullt, det skal matche, og ikke minst fargene skal fortelle noe til publikum. Sort, brunt kanskje? Det er ingen dum kombinasjon. Hva med striper på skrå og gule underbensklær? Nei, slike gutter kan ikke Norge ha. Sakte men sikkert utkrystalliserer valget seg. Hvit skjorte og røde strømper er jo selve symbolet på styrke, renhet, vilje og mot. Hvem vet hva disse fargene vil innbringe av heder og ære i fremtiden? Det er ikke for ingenting at vi ble kalt for reservedansker her ute i havgapet. Vi kledde våre hvite og røde drakter, klare til lyst. Vi kommer senere tilbake til draktfargen i kronologisk rekkefølge. Nå følger 7 imponerende år uten idrettsplass. Sett ingen uvesentlige ting å ha når drakten er kommet på. Her er det ingen som stoppes av ulendt terreng mellom knatter og knøs. Her er det motgangen som skal legge grunnlaget for fremtidens hjemmeseiere. Og mens både elg og hare må vike for røde knestrømper i busker og gratt, er det vel kun jaktlaget som ikke ser gleden i de fysiske mangfold som utspringer seg. En trening blir det, ikke på havmyra. På et jord i Bukjær skal grunnlaget legges, og det er nesten som vi hører fanfarene til de olympiske leker de fjerner, og 25-årsjubileet i 1955, det blir feiret med ertesuppe og øl på Humbor. Midt oppi all denne fysiske fostringen er det en mann som må hedres, og det er vel bare de aller yngste som ikke husker Anders lagskvelder på Humbor skole. Hjemkomst ram, ja takk som byr en skål for gamle Ryvingen fyr. Se våren venter varm og hyr med den aller beste kjolen på. Kjempori, her kommer vi og lange tørner over og forbi. Ja, snart skal stuta legge hit med den aller beste kjolen på. Det i hjemmet svin og stemmes løtt om hans olin. Snart løtter hun bak sin gardin med den aller beste kjolen på. Jamboli, her kommer vi på den lange tørner over og forbi. Og snart skal stuta legge de med den aller beste kjolen på. Det med kølner vann og glattes sjal og silkeband. Se hvite knipplingsvink fra land og den aller beste kjolen på. Jamboli, her kommer vi med den lange tørner over og forbi. Og snart skal snuta legge vi med den aller beste kjolen på. Takker deg du gode blest som tar oss hjem til flagg og til fest. Men det som varmer hjertet mest er den aller beste kjolen på. Jamboli, her kommer vi med den lange tørner over og forbi. Og snart skal skuta begge vi med den aller beste kjolen på. Hjemkomst ram, ja takk som byr en skål for gamle Ryvingen fyr. Se våren venter varm og hyr med den aller beste kjolen på. Jamboli, her kommer vi og den lange tørner over og forbi. Ja, snart skal stuta legge hit med den aller beste kjolen på.
Tiden går og luften fylles av håndball, fotball, skirenn, hopprenn, vektløftning, men og ikke minst Eidemarsjen. Eidemarsjen er alldeles anerkjent i marsjmiljøer i hele Norge. Ja, det er vel knapt et marsjmiljø på kloden vår som ikke sier nei til dette merket i hatten. I idrettslaget Eidekameratene er det ikke bare konkurranseinstinktenes muskelmasse som skal pleies. Nei, her er takhøyden stor for ikke å ta seg selv så alt for alvorlig. Her er en liten overskrift over en tur laget hadde til Tyssegild for en tid tilbake. Ifølge kilder kom alle til rette utover natten og var enige, som seg hører bør i profesjonelle turmiljøer, at det hadde vært en fin og innholdsrik tur. Vi lovet å komme med mer stoff til fotballdraktenes historie, og det skal sies at den engelske fotballklubben Leeds fikk lov til å påvirke med sine helgulle drakter noen år på 70-tallet. Det må dog presiseres at det kun var fargen, og slett ikke forvilla engelskmenn, som satte preg på laget, som faktisk holdt seg 6. divisjon i en årrekke. En kjensgjerning er at en av grunnene til den gode plasseringen var at lagets målmann Per Thoresen var en hissigpropp som sjelden tillot at det ble skåret på ham uten konsekvenser for måltyv eller dommer. Tilbake til avisoverskriftene når en allikevel er i det skjønnlitterære hjørnet. For kort tid siden, nærmere bestemt i 1977, går fotballguttene helt til finalen en egen turnering og sikrer seg turneringens andreplass som en god nummer to. Det var nære på, gutter, og kanskje sitter det enda noen sølvgutter iblant oss her i kveld, 33 år etter, og fabulerer om sine taktiske disposisjoner. Men husk, det viktigste er ikke å vinne, men å være best når det gjelder. Flyktning 79 er sagaen om de årets billigflyktning inn til Eidebygda. Lillesandskameratene har blitt stiftet år i forveien, men trenger sårt spillere. En naturlig forklaring på denne mankoen er at mange Lillesandskamerater allerede var tilknyttet spillestallen Eide. Resultatet på visa blir dermed at 8 spillere melder overgang til Lillesand for en nette sum av 1000 kr per mann. Her var summen lik for alle, og ingen primadonna-summer tilsier at Eidekameratene har solgt arvesølvet, men i stedet med dette får klingende mynt i kassen, samtidig som det er udiskutabelt og over natten åpner for bygdas egne talenter. Dessverre resulterte imidlertid flukten til at laget måtte ta den tunge veien ned i den såkalte Bundesligaen igjen, men dette stopper ikke 50-årsjubileet i 1980, som feires med snitt og øl ifra spisekogen i Grimstad. Og sannelig stiller disse staselige og staute oraklene opp til en uhøytidelig missekonkurranse iført kvinnebensklær, parykker og leppestift. Carla Carl From, Arna Arne Eide, Asbjørg Asbjørn Thorsen, Arilda Aril Våreland, Haralda Harald Hauge og Ånevik Tulla Einar Askevik. Det er jo ikke like vakkert alt som vinter, men sportslige er de, disse bautiske amazoner fra Eide. Tilbake til sport. Torgeirs plass fotballbane ser dagens lys. Jentene blir første seriemester i fotball. Og en bokseklubb redder tilværelsen for de som synes at lagsport er for pyser. At vi får en idrettshall er vel å ta for hardt i, men en minihall er på plass, og her er det fullt belegg fra morgen til kveld. Barnetrimmen lanserer Tarzan-tikken, dansk kanonball, hermegåsa, stiv heks, hauk og due, og både volleyball, men spesielt badminton, gjør det stort på 90-tallets siste del, hvor klubben fostrer frem spillere helt opp i Norgeseliten, den såkalte OSA-perioden.
Evingen Jan Olav Vik har bidratt stort til den voldsomme spillutviklingen, og mangt et talent, og for så vidt også de uten talent, har hatt stor glede av hans serve. Clear, backhand, smash, drop og footsteps. Når vi spør denne fjærballens ambassadør om et godt råd til dagens unge, kommer han med dette oppløftende og vise gullkorn. Da pleier jeg å si til deg, tap og vinn med samme sinn. Når våren kommer, er det Seilforeningen med sine optimistjoller og sniper som bidrar med sitt til at eidekammeraten igjen kan forbindes med ramsalt sjø og måkeskrik til tonene fra St. Hans på Mosund fyr. Sørlandskveld i Mosund skaffer nok en gang klingrende mynt i kassen. Det gjør også for så vidt bygdas innbyggere når Eidekam sier ja til å skaffe statister til Hamsun-filmen som delvis blir foreviget i Lillesand det herrens år 1995. 55.000 er sannelig ikke småpenger i en alltid trengende klubbkasse. Hvor mange rekelotteri måtte vel ikke til for å matche dette beløpet, er ikke godt å si, men et antelig anstalt kilo hadde nok kommet med. Det er det overhovedet ingen som helst tvil om. Så har vi kommet til selveste århundreskiftet. Og i år 2000 ble 70-årsjubileet til Eidekammeratene avlyst, til fordel for julebord på Brekkestø. Ingen skal komme og si at denne klubben er tradisjonell og forutsigbar.